Hei og velkommen til en ny sesjon med denne oppgaven her. Og liksom litt oppnå her, at vi refererer oppgave 3 sammenlignet nå, og den lagt til her nå. Skal vi se. Her er den siden blogger på eksamen. Vi sjekker denne oppgaven. Det ser sånn her ut. Bokmål. Dette er en del av den oppgaven som ikke framgikk av den oppgaven. Tipper ut den her. Trenger det. Trenger kanskje. Ok, nå har vi det. Da legger vi den sammen der. Sånn. Så vil vi si at det ser ganske like ut. Dette er resultatet for første kvartal. Dette er budsjettet for første kvartal 2018. Og dette vi skal sammenligne og se litt på. Dette er jo, for noen av dere har borti det for lenge siden, og det er ikke så veldig avansert. Det man kan gjøre, det er å gå økonomistyring, modeller. Her finnes det økonomistyring som heter budsjettkontroll. Alt det vi holder på med i dette kapitlet, så dette er kanskje antar er det som er enklest. Så la oss si det. Jeg har fått opp den her selv. Men det ser sånn her ut. Og den her som ikke aktiverer. Det har varslet alltid på sånne ting, at det kan være virus i sånne ting. Lager vi det her. Det får da en god tidsstruktur. Den går ut i skyen, den blir videregående. Ja, det er kanskje noe budsjettet her. Da er det vi lager den, da får vi litt snurte, og så får vi den, og så kan vi godt ta et mer beskrivende navn på det her. Og det er oppgave 2, for det er det den heter. Så går vi på oppgaven her, og så tar vi med begge de her to, og så legger vi inn resultat. Så er det her, som er da, ja, den er her, så er det oppgaven. Sånn. Ja. Og da er det egentlig bare å skrive navnet på det her. Det kan man jo skrive navnet på oppgave 2. Firmaet det heter NTA2 AS. Okay. Budsjettåret, hvilket er det? Jo, alt det her er 2018. 2018. Hvilken periode? Første kvartal. Da kommer det litt automatisk. Da skriver man inn budsjettet her, egentlig. Jeg skriver bare disse tallene. Her er regnskap og budsjett. Så regnskapet er det som skjedde. Dette var det vi planla og skulle skje. Så salgsinntektene vi planla å selge for 1,5 million. Og hva solgte vi for? Jo, vi solgte for litt mindre. 1,245,000. Sånn. Altså 255,000 mindre, altså 17% reduksjon. Alle driftskostnader, sjelden beskriver det der. Varekostnader, hvor gikk det med de? Jo, budsjettet sier det var 120 000, veldig liten
uten forskjell på her. Det er en veldig høy bruttopetjeneste, det kan man si. Mens de faktiske varekostnadene som står her, de var på 110 000 etter lønnskostnader, kanskje en bare, 250 000, 276 000. Avskrivinger, veldig sjelden det varierer veldig mye. Vi ser hvor det står. Det står ingenting om avskrivinger, andre driftskostnader. Da kan man jo kanskje fintune det her litt, hvis det er viktig. Og da er det leie lokale, det er 1, 2, 3, 4, 5 poster. Leie av lokaler, hvis det hender at det er viktig, kontor, rekk, skriver det bare her. Sånn, telefon, hvorfor det er så fintuna, det er ikke godt å si, forsikring, og til slutt driftskostnad, som legger ned, det står det driftskostnad, personomkostnad, det skriver det. Sånn. Så budsjettet er da først, det står jo på leie av lokaler, da skriver jeg så ingenting, så det er ikke overskrevet, men 150 000. Ok, det er 0 for lite. Det for meg. Og så kommer jo bare leie på lokaler, det var faktisk 150 000, så det er bang on target. Og sånn er det jo ofte, de fleste de vet hva det koster å leie. Ikke bare den som varierer. Kontorrekvisitter, kanskje en veldig liten post, som er helt ubetydelig, de budsjetterte med 40 000. Sånn er ikke peise helt, og det ble 37 500. Her er ikke verdt å bruke en kalori på akkurat den, så det skal være helt ærlig. Telefon, 7000 var det budsjettert med. Her kan du gjøre at dette er, synes jeg irriterer meg, en dårlig oppgave, helt uinteressant oppgave som er laget, de skarpeste. Forsikringspremien gått litt opp, ok. Hvorfor var det? Det er også veldig andre kostnader. Budsjettert med 4 000. Sånn. Det er for mye. Lett å se det der. Sånn. Mens det var 417. Og alle de her kunne man da slått sammen som en post. Men, og det handler om det her da, det er å kommentere det her, det er å holde opp, sant? Det er det det handler om. Hva skjedde til slutt her? Jo, årsresultatet var budsjettert med et ganske over 400 000, men det faktiske resultatet ble under 200 000. Hva skyldes dette? Jo, denne store postene er jo salgsinntekten som har falt kraftig, med nesten over 250 000 har den falt, over 250 000. Varekostnadene i det tilfellet her er jo ingenting. Det ser dere. Her er jo, det er ikke snakk om at vi kjøper en ting. Her er jo en liten del av kostnadene, veldig liten del av det. Kanskje det her handler om tatovering, sånn, jeg husker ikke helt av casen, men det kan jeg ikke finne ut av. Lønnskostnader er litt mer, ikke sånn, kjempemye mer. Man sier at man brukte 26 000 for mye på lønnskostnader, så utgjør 10% av det, så gir det mening å se på den, noen ganger gir det mening å se på den. Som regel gir det alltid mening å se på disse prosentene, men det er noen få tilfeller det ikke gjør det. Så her har den gått opp, og her kan man jo skrive, og hvorfor skriver man her? Jo, salget har jo gått ned, så egentlig skulle du tro at det var mindre å gjøre. Så det kan jo skyldes en viss lønnsøkning, som ofte ligger på 3-4%, 2-3-4% lønnsbehandlinger. Det kan også skyldes overtidsbetaling, så man kanskje må gå etter og sjekke hvorfor det har blitt såpass mye for dyrere enn budsjettert, særlig når salgsinntektene har gått såpass mye ned. Det er noe man burde se på. Her er en veldig liten del av det, som man kanskje ikke skal bruke for mye energi på, at det falt litt grann, for det er
en sånn liten post I forhold til en del andre case. Det lokaler, shit and shit. Her, ikke verdt å bruke setning I gang. Ikke der heller. Nesten ikke der heller. Her kan du bruke en setning og si at ja, regnskapet falt jo litt, og det skyldes kanskje salgsfallet her, og vet jo ikke hva som inngår I de andre kostnadene, men det kan man nevne. Når vi gjør det her til et dårlig oppgave, men det en eksamensoppgave, og det du må forholde til. Og til syvende og sist ser at årsresultatet ble halvert, over halvert, fra det til her, og det skyldes da som sagt hovedsakelig den store posten. Og det det man formidler på en tekst. Okay.